foredrag på Fretex og snakke om klær. Ja, vi skal snakke litt om klesindustrien, hvordan du kan kjøpe mer brukt, og hva vi tenker på når vi går i bruktshopping. Ja, så jeg håper det kommer noen. Jeg er spent. Ja. Bli med oss! Så i dag så tenkte vi at vi først hadde lyst til å dele litt fra boken vår om hvorfor det er bedre å kjøpe brukt, eller hva som er miljøvennlig klær, eller hvordan er man enkelt kan ta bedre valg. Fordi, og litt sånn fakta bak det. Og Susanne er veldig glad i høytlesning, så hun hadde veldig lyst til å lese høyt fra boken. Vi har jo ikke gjort det i løpet av tiden fra vi gikk til bok, som jeg tenkte jeg nå. Ja. Så hadde jeg lyst til å dele 7 konkrete tips helt til slutt da, om hvordan man kan ta noen bedre kjøp. Så jeg tenkte jeg skulle lese litt av introduksjonen fra kleskapitlet, fordi det handler om noen av de tankene vi gjorde oss om klær, som egentlig har endret seg veldig, veldig mye fra typ 2 år tilbake da, ja. Frem til i dag. Vi har på oss klær størsteparten av vårt våkne liv, og naturlig nok ønsker de fleste av oss å eksperimentere med ulike antrekk, og uttrykke oss selv, og kle oss i forskjellige plagg ut fra anledning og hvordan vi føler oss. Og etter at vi så nettserien Sweatshop, som sikkert mange av dere har sett, i 2015, så begynte det å synke inn, hvertfall for meg, at klesindustrien er en stor, gigantisk del av miljøproblemet, og ikke minst preget av helt grusomme sosiale forhold. Som fikk meg til å grine ganske mye. Jeg synes det virket vanskelig og uoverkommelig å finne ut hva jeg skulle ha på meg. Hvertfall hvis jeg i tillegg skulle tenke på konsekvensene for miljøet og hvem som hadde laget klærne. Men med tiden så ble denne krisen helt umulig å skyve ut av hodet mitt. Vi måtte begge to stikke fingrene i jorda og innse at vi var en del av problemet. Og så bestemte vi oss. Vi snudde bekymringene til en positiv utfordring. Vi skulle begynne å lete fram løsningene. Og at vi måtte finne ut hvilke verdier som var de viktigste for oss, og hvilke var det vi skulle klare å holde på over tid, da. Mm. Så som med andre aspekter ved livsstilen vår, har vi som forbrukere en enorm makt når det gjelder å snu den negative trenden som har vært i klesbransjen. Vi har muligheten til å lære om hvilke materialer vi burde bruke, hvordan vi kan kjøpe mer brukt, ikke minst hvordan vi kan reparere klær. Det har jeg lært utrolig mye om den siste tiden. Men nå skal Anette gå over til å dele noen tips. Ja, så det første er egentlig å tenke seg godt om i det man kjøper noe. Fordi det er jo da det skjer. Og bare tenke en ekstra gang, er dette her noe jeg har lyst til å bruke om 3 uker, om 6 uker, om et halvt år, om et år? Og hvis det ikke egentlig er det, så kanskje man egentlig ikke trenger det. Kanskje det var noe man ville ha den dagen fordi man følte seg litt sånn, det er i hvert fall jeg har gjort mange ganger, at liksom, en t-skjorte kan reparere humøret mitt, men det er ikke alltid det funker. Noen ganger funker det. Noen ganger. Og så er det det å prøve å velge klær som er av naturfibre. Det er veldig mye bra som finnes der ute. Lin, økologisk bomull, ull, hamp, silke. Så det kan man jo gjerne se etter når man kjøper for eksempel nye plagg i butikken. Da. Hva er det er laget av? Mm. Og så ble jo vi utfordret til sånn 5 items challenge for en god stund siden. Og da var det jo å prøve å bruke 5 plagg på hver en uke. Jeg synes det var helt sykt vanskelig. Men det var jo gøy å bare prøve det, bare sjekke, ok, er det her egentlig mulig? Og det egentlig det beste jeg fikk ut av det, var å skjønne at hvordan tilbehør kan piffe et antrekk som du egentlig hadde brukt for før. Du bare bruker det på en helt annen måte da. Så du brukte jo en kjole som en topp og snurret rundt på greier. Og... Ja. Så det funket jo veldig bra. Og så er det rett og slett å kjøpe gode basisplagg. Ha noen t-skjorter du liker, ha noen jeans du er skikkelig komfortabel i, som du føler deg veldig. Og så kan du heller pynte opp med alt det andre. Og så er det jo dette med undertøy. Det tror jeg vi skal legge ut på siden vår, for jeg skal ikke liste opp alle, men sånn kan dere finne linkene der. Og det finnes sykt mange kule merker som virkelig vil både få kvinner til å føle seg bra, da, fordi det er jo ikke alltid sånn at vi ser det som de undertøysmodellene som er der ute, men vi har jo våre kropper,
Og det er merker som både kombinerer det at vi ser ut som vi gjør, og de vil lage bra materialer, og da vil man støtte det. Og så er det jo dette å kjøpe brukt, som er perfekt her på Fretex. Og da er det rett og slett bare å starte å ha det gøy med det, ikke ta det sånn blodalvorlig første gangen, men bare tenk det her skal jeg ta litt tid til. Jeg synes det var skikkelig vanskelig de første gangene jeg gjorde det. Jeg følte ikke jeg fant noe, jeg skjønte ikke hva jeg skulle se etter. Men etter hvert så finner man sin egen stil, man klarer å skjønne litt mer hva man skal finne, hvor man skal gå. Og hva man skal lete etter når man ser etter et plagg da. Ja. Hva er det du ser etter når du går på bruktbutikk? Ja, jeg ser jo, jeg elsker for eksempel jakker da. Så jeg ser etter det. Du ser etter jakker? Ja. Okay. Ja. Nei, men jeg ser etter ting som passer til min kroppstype. Og ting jeg vet jeg kommer til å bruke. Fordi noen ganger tenker jeg på sånn, her er crazy, nå skal jeg bruke en dag, men så gjør man egentlig ikke. Hvertfall jeg har gjort mange ganger. Hva med deg? Jeg ser etter, jeg ser litt på materialene, kjenner på det, ser hva det er laget av. Ser på mønstre som jeg vet at jeg liker, som jeg ikke kommer til å bli lei av. Og ser på en passform som jeg faktisk ikke trenger å sy om. Fordi jeg vet at jeg ikke kan det enda. Men en dag så håper jeg at jeg kan liksom, du får jo et større utvalg da, hvis du også er god til å sy, for da kan du jo virkelig finne hva som helst. Men i tillegg til Fretex, så er det jo for eksempel bruktmarkedet rundt omkring, Vestkanttorget. Sist gang jeg var på Vestkanttorget, så fant jeg denne helt nye skjorten fra Akne, som, med prislappen på, til 200 eller 150 kroner. Så det er sånne kupp man virkelig kan gjøre. Som, altså hun som solgte den, da, jeg vet ikke hva hun hadde gjort med den ellers, kanskje hun bare hadde... Den hadde hengt i skapet hennes, men nå kan jeg heller bruke den og ha et nytt liv sammen med den. Så det er så mange skatter, og den følelsen man får når man kjøper noe brukt er bare helt unik, synes jeg da. Mm. Og det siste tipset er å prøve å støtte etiske merker. Hvis dere vet om noen eller har hørt om noen, prøv å sjekke ut det neste gang dere har lyst på nye klær. Og det begynner å komme mye mer av det, men jeg synes fortsatt det er litt for lite til at man klarer å fylle opp hele klesskapet med bare etisk produsert eller bare brukt. Men det begynner i hvert fall å gå i riktig retning, og da er det verdt å begynne å sjekke ut de, følge med på de og heie frem de merkene, for det vil vi ha mer av. Mm. Ja. Ja, det var det fra oss. Det var det fra oss. Tusen takk. Det er fra wow. Victor Vejernalen, men det er bærekraftig. Så fint det var. At dere vil holde det litt lett, det tror jeg er superlurt. Ja. Fordi den generasjonen som vokser opp nå, som ønsker å gjøre en forskjell, men som ikke vet hvor vi skal starte, sånn heter ja. Det. Det er å starte, og så er det så viktig å ikke tro at man skal være perfekt. Altså, man kan gjøre feil, men så lenge man liksom gjør noe og vil, og fortsetter litt grann og blir inspirert, så er det så sykt bra. Og tenk om alle tenkte sånn, da, hvor stor forskjell man kunne gjort. Yeah. For nå er det så mange som ikke gjør noen ting i det hele tatt, ikke sant? Altså, det er ikke veldig lenge siden jeg ikke var noe flink på noen områder. Så det er bare sånn, litt etter litt, noe med maten, noe med klærne, noe med produkter og så. Perfekt! Hallo! Nei, gi deg! Samarbeidet med deg!